Ok, vi kjører på med en ny karrierebonusvideo, og det er bare en ting jeg må si. Jeg er helt sinnssykt glad for at dere likte det. Jeg hadde seriøst ingen forventninger på at det skulle smelle så sinnssykt mye, sånn som det gjorde. Jeg visste jo på en måte at mange av dere har lyst til å sette karrieremodus tidligere på kanalen, men at det skulle være så massiv bra respons, det er helt sykt. I dag så skal vi gjøre en litt annen vri på det vi gjorde forrige gang. Dette er ikke noen sånn storytime karrieremodusfilm. Dette er Instagram takeover. Eller jeg vet ikke hva vi skal kalle det engang for. Jeg tok og etterspurte på den fellesskapssiden vi har på YouTube om dere kan sende meg en helt tilfeldig spiller på Instagram, johans_official. Gjerne legge en follow og sende en melding om du ønsker, om hva nå det gjelder. Konseptet av videoen er at vi skal simulere en hel sesong, men før vi skal starte sesongen, skal vi handle spillere. Det er dere som bestemmer, via Instagram. Kreativitet! Yes! Ok, så det vi har gjort er at jeg har byttet ut Norwich med Ranheim i Premier League. Det er Premier League som er appen som spiller i. Tilfeldigvis fått veldig mye penger fra kjære Ranheim-styret. Så om det synker veldig etter et par kjøp, så stiger den ganske lett etterpå igjen. Magi! Så før vi går på første DM'en, så vil jeg gjerne etterspørre en like til den her, om du vil ha mer karrieremodus. Og samtidig da, herregud, jeg har lyst til å gjøre en giveaway forresten. Jeg skal levere ut 9 kopier til av FIFA 21. Det har jeg tenkt til. Men, Men jeg har også lyst til å gi bort faktisk den her. Dette er den jakken jeg brukte i Ranheim. Jeg spilte i E-serien i 2 sesonger. Om du har lyst på den med, ja, en hilsen eller signatur eller hva nå du vil. Eneste du trenger å gjøre er enkelt og greit. Du trenger å, vet du hva jeg har lyst til å gjøre? Jeg har lyst til å gi litt oppmerksomhet til ei der ute som har lagd en fanpage-kanal på Instagram. Noe som jeg synes er utrolig rørende. Man blir bare så sykt tatt på sengen og så ydmyk når man ser hvor verdsatt jeg blir. Jeg legger ned mye innsats og tid av å lage forskjellige ting. Det er ikke noe krav om å følge Instagram-pagen, men om du, ja, vil gjøre det, så kan du gjøre det. Jeg er i hvert fall utrolig takknemlig og utrolig rørt over at noen helt tatt gidder å gjøre sånt. Men da beviser det bare at jeg gjorde det riktige valget med å starte med YouTube. Utrolig motiverende det dere gjør for meg. Så tusen takk. Det du trenger å gjøre er enten, ja, sjekke ut Instagram-profilen. Gjerne legge inn en follow om du ønsker det. Og utfordringen er, i kommentarfeltet, kommenter nedenfor på hvilken video som har gitt deg mest impact. Hvilken video synes du vi har laget best på YouTube frem til nå? Og gjerne begrunne det. Et bra svar, den vinner den her. Ja, hei Thomas. Jesper H.N sier Curtis Jones. Ja vel, da blir det Curtis Jones. Så det jeg tenker er at jeg velger ut 15 spillere, og så kjøper alle de 15 spillerne. Jeg vet da, jeg tror jeg må kjøpe litt flere. 17 spillere. Så nå er jeg ferdig med den første. Curtis Jones er første du kommer til å signere. Velger 16 til, så kjøper vi alle spillerne, bygger laget, og simulerer hele sesongen. Så får vi se hvordan det går med Instagram FC, a.k.a. ja, Ranheim. Og for i helsikken står det Johannes Johans. Det er Johan, ikke Johannes. Det der var jeg litt sånn bøttelt på, merker jeg. Neste mann, Carlsen Tobias, han sier Wijnaldum. Enda Liverpool-spiller, å herregud. Neste er Gebber08 som melder Richarlison. Den er kul, den er så mye PL, herregud. Hamstrer bare fra konkurrentene, jo. Ok, neste, å herregud. Nepstad, eller Simon, han sier Lingard, ja vel, ok. Altså, jeg skal ikke rykke ned heller, da. Det holder med at Ranheim har rykket ned i Eliteserien, liksom. Ha, vet du, min gode mann Passerud, han sier Kai Havertz. Ok, vet du hva, da kjører vi på med Kai Havertz. Den er fin, den liker jeg. Min gode bror Simon, han sier det mest random jeg kom på var Liam Henderson, som var på lån i RBK for mange år siden. Hva faen, Simon? Er du på spill da? Ja, det er du også, vet du. Det er sykt random å ta da. Men ok, vi tester oss med Liam Henderson. Marie sier Haaland eller Zlatan, da hvorfor ikke ja takk begge deler? Altså, vi trenger angrepsspillere her, altså. Du ba meg skrive en fotballspiller, Mikael Karlsen, melder Henrik. Det som er så ærlig, Henrik, er at vi har allerede Mikael Karlsen i Ranheim, så da den er utrolig sterk, men vi er så heldige at vi faktisk har den fra før. Tobias, han melder Frenkie de Jong. Ja, men den er fin. Det her blir dyrt, ass. Markus, hei. Hei, Markus. Det var også en melding av Joniko, som kom med et godt forslag til en bra reaksjonsvideo. Veldig bra jobba, Joniko. Om du også har noen kule reaksjonsvideoer jeg kan reagere til, send meg det på Instagram, bro. Og her da, en fantastisk vakker melding her også. Den her må jeg svare på etterpå. Dette var utrolig hyggelig, Mikael. Dette er grunnen til hvorfor jeg bare elsker det jeg gjør, ass. Derfor så må du også gjøre det du elsker du gjør. Ha tro på deg selv, og dette er virkelig belønningen for det. Rørende. Nico med Neuer, og den er veldig fin, for vi trenger en keeper, så det blir Manuel Neuer da, gitt. Chris Skarpsno, please velg Sissoko. Ja, men ok, det skal jeg vel klare å gjøre, Sissoko. Dette kommer til å bli så utrolig mange midtbanespillere.
John Terry, han ikke på spillet, bro. Der! Endelig! Adrian Skjelvik, han melder en god Lokanté. Adrian, med glede. Albert melder Phil Jones, ja vel. Nei, vi må jo ha midtstoppere da, helt ærlig. Fredrik Akinfenva. Ok, vi trenger supersubs. Hvorfor ikke med Akinfenva? Her har vi en. Ja vel. Snorre med Adama Traoré. Ok, han kan vi kanskje bruke på høyrebekk. Der er verdens beste fotballspiller, Mustafi. Ok, Bendik. I hear you. Følgende er Manuel Neuer, Phil Jones, Mustafi, Sissoko, Kanté, Richarlison, Jones, Wijnaldum, Henderson, Frenkie de Jong, Lingard, Havertz, Traoré, Zlatan og Erling Braut Haaland. Og ikke minst, herregud, Akinfenva. Vinner jeg Premier League og kjøper alle de spillene her? Ja. Det første vi kjøper er keeper, og det er Manuel Neuer. Ja, betal utkjøpsklausulen på 50 millioner pund. Vet du hva? Å forhandle med sånne bobiltyskere, det er forbannet slitsomt, så vi betaler den klausulen, og så bare tar vi rett i forhandlingene med Manuel selv. Ok, 50 millioner pund er hamstret på bordet, klausulen er betalt, og Ranheim skal i forhandlinger, og der er meg. Og vi skal i forhandlinger med Manuel Neuer. Hvorfor ikke? Vi sier 3 år, Manuel. Det får holde. 3 år i Ranheimsfjæra. 1 år, sier du, ja. Ok. Du kan bare prøve deg. Vi sier 2. Kom igjen. Og nå, min gode Manuel Neuer, baby. Nå skal du få lønn, altså. Vi vet da, vi punger 200 000 pund med i uka. Og det skal være mer enn nok, og det er det. Klienten min er fornøyd med deg. Ja, det skulle bare være med å få 200 000 pund i uka av meg, ass. Klopp, du har en kul caps, men du slår ikke hatten min, bro. Ok, vet du, antrekket mitt er helt sykt, ass. Står ikke noe verdi på ham! 8 millioner pund. Det får holde, Klopp. Det var bedre. Vi godtar budet, men vi ønsker en vid... Vet du hva, du skal få de 10% på viderestandsklausulen, Jørgen. Det går helt fint. Det er det jeg sier! Tyskerne er helt jæklig å forhandle med! Forbanna det! Sitter på denne lunefulle kaféen vår etter en gang, og de buksene der er helt syke, ass. Så med det, en ny spiller i Nambors, og det er unggutten Jones fra Liverpool. Se her har vi Jones i Ranheim, det er jo helt fantastisk. Og se den buksen i bakgrunnen der, på meg. Og her Ranheim fotball signerer Manuel Neuer. Vakkert. Ok, nye forhandlinger med Klopp, helsikken. Tilby 50 millioner pund, vi kom igjen da, Jørgen. Si ja til det, ja. Supert det. Enkelt og greit. 1 års kontrakt! Men jeg skal betale 50 millioner pund. Skjøss meg bak, da. 150 000 pund i uka, Vinaldum. Det holder det vel. Er det Jesse Lingard, mine damer og herrer? Det står ikke noen verdsatt verdi på Lingard, men altså, nesten så har jeg bare lyst til å tilby null, men ok. 10 millioner pund, da. Det er røst tilbud, Ole Gunnar, så det må du faen meg si ja til. Det holder ikke. Hva med 14 millioner pund? Ta deg jakka inna, Ole Gunnar! Ok, greit. 14 millioner pund. Vet du, jeg sier ja, ja. Vi gjør det enkelt, ass. Ok, så er det forhandlinger med Lingard også, da. Herregud, ass. Ja, du vil være en av stjerne på laget, ja, melder agenten angående Lingard. Ja vel, vi får bare godta det. 1 års kontrakt, hva skjer med de 1 års kontraktene? Det skjer ikke på tale, i hvert fall minimum 2 år. Skal få den lønnen du ønsker, Lingard. Greit. At det krevde innsats og forhandlinger med å få en Lingard på laget, det er bare helt sykt. Vi må få opp humøret mitt litt. Vi kjøper en skikkelig bauta. Vi kjøper Adama Traoré next. Den er vel fin, eller? 40 millioner pund for Adama Traoré. Jeg tror... Sånn... De sier ja på flekken, de gutta her. Og det er kanskje ikke et bra tegn. For kanskje jeg egentlig... Vet du hva? Penger er lettis i tilfellet her nå. Som alle andre spiller også Adama, så skal du også være utrolig viktig for laget. Og spille alle kampene. Vi fortsetter med en 2-årskontraktstrenden. Ja, det var det vi var ute etter. Skjøss meg bak, ja. Lønn. Mye lønn har du i dag? Jeg vet ikke. Ok, da må vi bare drøse på med 100 000, da. Det er et akseptabelt tilbud. Klienten min synes det er god stemning. Ja, Johans synes også det er... Eller Johannes. Johans. Synes det også det er god stemning. Følgende 11 ser slik ut. Jeg kan si det med en eneste gang at vi kommer til å virkelig ha en stort overtall med midtbanespillere. Ok, vi går videre. Richarlison er nestemann på lista. Se her da. Halla, Carlo. Du har ikke like mye swag som meg, Carlo Ancelotti. Du mangler haten, du mangler buksene. Det er det bare punget 60 millioner pund rett på bordet. Og Ancelotti, han digger stilen, og han digger budet. 60 millioner pund for Richarlison. 100 laken du også. Sånn, akseptabel tilbud. Supert. 10 spillere til vi mangler, og jeg merker jo at innhogget på lommeboka har vært brutalt, så mye egentlig vi har. Ok, så vi har nesten brukt 230 millioner pund, og vi har en 38 millioner igjen.
det fikser vi. Og vips, vi er tilbake! Hva har vi nå da, Montro? Nå har vi utrolig nok 300 millioner pund på bok. Tusen takk, styret, for at dere har tro på det her. Ok, neste mann, det er Kai Havertz. Den blir nok meget dyr, men penger er ikke noe problem. 90 millioner pund da. Vi mener det er et greit bud fra Havertz. Vi er fornøyd med betingelsene, ok. Så jeg tror virkelig at det er veldig raus med å gi overgangssummen til disse klubbene, altså. 3 år! Den er fin, vet du. I motsetning til alle andre spillere som vil kun ha 1-årskontrakt, så vil Kai ha 3-årskontrakt. Det er god kar. Derfor Chelsea-kanten. Lønnen av din, Kai, vet du, ettersom du faktisk vil ha en 3-årskontrakt, skal du få litt mer lommepenger å rytte med. Ok, så kanskje fra den dyreste overgangen i Kai Havertz til den aller billigste, det er nemlig Akinfenwa. Og her gjelder det å holde tunga litt rett i munnen. 800 000 pund? Er ikke det godt nok, da? Vi mener det er et greit bud. Så herlig. Det var ikke verre, nei. 7000 i lønn og litt sånn bonuser og litt kamper. Ikke noe krav om proteinpulver eller noe som helst. Det er jo i seg selv imponerende. Ok, Akinfenwa er signert, og så er det jo den mest tilfeldigste spilleren til nå, Liam Henderson. Samme, ok. Jeg tar 1 million pund, jeg. Holder ikke det, ja. Bye, have a great time! Ok, hva fader har du vært da, Liam Henderson? Jeg trodde jeg skulle være røv, sa jeg 1 million pund, og så ble jeg blankt avvist. Den var lei. Hvis jeg ikke gjør samme tabben, klubben har nettopp signert. Nei! Jeg får ikke kjøpt Zlatan. Haaland da. Nei! Frenkie da! Hva er det som skjer? Vi har ikke råd til Indri. Har ikke vi råd til det? Det skal vi ha råd til, jo. Men hva er klausulen din på, bror? Ok, litt sånn tekniske komplikasjoner med noen spillere her, med Frenkie og Brauten og Zlatan, men Sissoko er i hvert fall noe sikret. Den er fin, men den der Frenkie-grad, den er litt sånn skjei. Det står at ikke vi har nok penger til utkjøpsklausulen hans. Det skal du bare vente med, du. Ok, Mustafi neste betaler ut 35 millioner pund for Mustafi. Kjør. 1 år, da. Du skal få 1 år, Mustafi. Herregud, 1 år, og så betaler du 35 millioner pund. 4 år vil du ha! Ok, jeg tilbyr 1-årskontrakt, så vil du ha 4 år. Mustafi er smart, han skjønner at her kan jeg tjene penger. Og det skal du fader meg også gjøre, gutten min. Vet du hva? Når du krever en 4-årskontrakt, så skal du fader meg få 150 000 i uka. Det er et akseptabelt tilbud, og det er det i hvert fall. Ok, Mustafi er sikker av for grusomt høyt mye penger. Og da har vi Solskjær igjen med ytterjakka på inne. 20 millioner pund for Phil Jones. Ok, ryktene begynner å gå her, fordi jeg tilbudte Phil Jones nå akkurat en 2-årskontrakt. Han også krever en 4-årskontrakt. Greit, litt frekt å gjøre da. Han her vet at han kan tjene mye penger. Vet du hva? Du skal ikke få mye penger nå, Phil Jones. Fuck en dritt, nesten. Ok, den tok en liten overstreksfinte på meg. De krever ikke så mye lønn, faktisk. Men det er raust. Den attituden der, Phil Jones, den liker jeg. Du blir kaptein på laget. Så det morsomste til nå blir å snakke med godeste Frank Lampard for å eventuelt sjekke mulighetene vedrørende N'Golo Kanté. Og her har jeg egentlig lyst til å bare betale. Her har jeg egentlig lyst til å gi alt. Så ok, 50 millioner pund for N'Golo Kanté. Det er jo faktisk sjukt at du sier ja til det, Frank Lampard. Jeg hadde jo ikke i nærheten sagt ja til 50 millioner pund, men jeg sier selvfølgelig ja nå. Ok, så nå er det forhandlingene med N'Golo Kanté. Der er jeg litt redd for at jeg kan få litt overtenning. Men N'Golo skal få det han fortjener. Seriøsheten her krever nesten ikke en dritt i lønn. Han vil gå ned i lønn for å spille for meg til og med. Jeg gir et motbud. Du skal få signeringsbonusen, du skal få kampbonusen, men du skal også få 500 000 i uka av å signere. Hva sier N'Golo? Det var ikke helt det klienten hadde håpet. Hva? Ok, vi har signert N'Golo Kanté, og nå må jeg bare sjekke hvordan det ser ut i Ranheim-draktet her, altså. Ranheim fotball vant kampen om N'Golo Kanté. Se det synet der, mine damer og herrer. Det er noe av det vakreste jeg har sett i hele mitt liv. Etterfylt med vår kaptein Phil Jones, og det er jo bare så sykt å ha den der forbanna hatten på, da. Herregud. Ok, etter at N'Golo kom inn, så har budsjettet virkelig hatt et innhogg. Vi har seriøst brukt 442 millioner pund. Ja vel, det er jo både Frenkie, Braut og Zlatan igjen. Jeg må prøve å finjustere det greiene der litt for å få den på plass. BRB. Ok, vi er tilbake. Vi har snakket litt med styret. Hva har de gitt oss nå? 350 millioner pund ekstra. Ja, men ok, det tar vi. Men der, nå snakker vi. Klubben ønsker ikke å selge denne spilleren, men hvis dere innfrir utkjøpsklausulen på 272 millioner pund, kan dere innvinne foran. Ja, men det gjør vi. Der, ja, ok. 5-årskontrakt blir Frenkie om. Det skal vi gledelig gi. Og der er Frenkie de Jong klappet og klart også, og den hatten min. Helt syk. Så jeg får ikke kjøpt Zlatan eller Brautis. Det er veldig nedtur, men jeg har et veldig godt motforslag. BRB, nå skal jeg inn i et lite styremøte her. Og det styremøtet gikk rimelig raskt også, skal jeg si der, fordi nå har vi fått litt
mer penger å rytte med. Det skal vi bruke veldig fornuftig. Så den siste signeringen vi gjør er Cristiano Ronaldo, og her er jo spørsmålet, hvor mye må vi punge ut? Jeg tenker vi druser på med 240 millioner pund. Vi mener det er greit ut for Ronaldo. Bra, sorry. Og så er vi tilbake på den anerkjente kaféen, og nå sitter vi med Ronaldo foran oss. Vi gir deg en toårskontrakt, Ronaldo. Det får vel være greit det også. Supert. Du har 750 000 i uka i dag i Juventus. Hvorfor ikke 900 000 i Ranheim? Det ble kanskje ikke Braut. Det ble kanskje ikke Zlatan, men det blir Cristiano Ronaldo i Ranheim. Se her, ja. Her har vi en. Welcome to Ranheim. Cristiano. Allerede er Ronaldo småsur, det er utrolig. Ok, da har vi faktisk fått mønstret elveren i Ranheim. Vi starter bakers med Manuel Neuer i mål. Firebekslinje, og ja, vi har litt sånn komplikasjoner på høyre og venstre bekk, men det får bare gå. Høyrebekken vår er Moussa Sissoko. Midtstopperparet er Mustafi og Phil Jones. Venstrebekken vår er N'Golo Kanté. De tre på midten er Wijnaldum, Kai Havertz og Frenkie de Jong. Det er ganske sexy. Og så angrepstrojkan vår er Richarlison, Adama Traoré og godeste Cristiano Ronaldo. Ja, veldig stort sprik fra forsvar til angrep, synes jeg. Og som jeg nevnte i stad, Phil Jones er vår kaptein, og ellers så får Ronaldo ta straffer, og ja, alt det der ser veldig greit ut. Da er det egentlig bare én ting å gjøre, da simulere hele forbanna sesongen og se hvor vi ender den. Jeg har troa. 17. mai 2020 er siste matchen vår, da simulerer vi til 18. mai og sjekker eventuelt ostene her. Går. Så til den tid er det egentlig bare å vente, så jeg kan swipe litt på Tinder imens. Og nei, det var en spøk. Jeg har ikke Tinder. Og vi har faktisk kommet til desember allerede, jo. Ok, mens vi venter på siste måned her, så vil jeg at du akkurat nå, før du ser resten, skal kommentere hvor du tror vi ender opp på tabellen. Og samtidig om du tror om vi vinner enten FA-cupen eller Carabao-cup. Jeg tror personlig vi havner på en 8. plass. Vi vinner ikke Carabao Cup, men vi kommer langt i FA-cupen. Det er min spådom. Så med det er datoen brått blitt 18. mai. Vi er ferdig med sesongen. Vi har... Ok, vi ser allerede med en eneste gang at vi har kommet til en semifinale. Og det andre vi ser er at Johannes Johans... Irriterer meg fortsatt at det står Johannes og ikke Johan. Vi er nede på 65 i vurdering av styret. Det er ikke godt tegn, men ok. Ok, tabellen. 7. plass. 17 seire, 11 avgjort og 10 tap. Veldig inconsistent da. Tottenham vinner Premier League på målpoeng. Wolverhampton på 5. plass. Chelsea på 9. Ok, vi kom faktisk over Chelsea og Arsenal da. Som kom på 9. og 10. plass. Sheffield United, Bournemouth og Aston Villa rykkene. Ok. Ok, så vi kom på 7. plass. En mer enn det jeg trodde. Vi kom til en semifinale så, men hva kom i semifinale i? Finalen har ikke blitt spilt enda, men det er mellom City og Newcastle. Kom vi da til en... Nei, vi kom ikke til semifinale der. Ok, vi kom langt i... Carabao Cup, tydeligvis. Det gjør vi heller ikke. Vi kom til kvartfinalen i Carabao Cup. Det er tatt mot United. Men hva står at vi kom til semifinalen for da? Hva er det her for noe humbug? Det står at vi kom til semifinalen, jo. Vi har ikke kommet til noen semifinale. Vi endte opp på en 7. plass, men det laget der. Ellers da er det noen spillerstatistikker som er lettest å se på. Hvor mange mål? Ronaldo med 14 mål. Mané med 32 mål. Steike på 33 kamper. Richarlison endte på 12 mål, og Ronaldo på 14 mål. Det er så sjukt. Målgivende. De Jong med 8. Der er vi ganske gode. Neuer på en 4. plass. Jeg vet ikke helt hva jeg skal tenke og tro jeg nå. Jeg tror ikke jeg beholder jobben i hvert fall. Og jeg tror ikke Ronaldo er så veldig fornøyd. Men ok, la gå. Dette har i hvert fall vært utrolig lettis. Håper du også synes det har vært lettis. I så fall gjerne legge en like. Og gjerne komme en ny utfordring. Eller hva vi kan gjøre via karrieremodus. Eller et lag jeg skal lage video på. Hva som helst. Jeg synes dette er utrolig morsomt. Og fordøyet hjemme på. Mens jeg venter FIFA 21. Jeg er en lykkelig mann. Og du kan gjøre meg enda lykkeligere. Så gjerne også abonner, trykk på bjellet og like videoen. Men med det takker jeg for meg. Vi snakkes. Shalabais. Adios.